Hallo, ich heiße Alba. Ich wohne in Baru. Bra angrep. Veldig bra. Bra. En, to, tre. Kom, ja. Jo, egentlig har vi to ord, men sånn at vi har vært sykemeldt for flere måneder, så hadde vi karer, men vi kanskje ikke gav dem det. Ja, fordi jeg skal høre deg bedre! Du får et flott ord. Men? Fordi jeg skal lukte bedre. Det er fordi jeg skal se deg bedre! Ja, alle gode ting er fri. Og en drept ulven, og ut kom bestemor. Og så